Når det siste dyret har blitt rett, når det siste grønne bladet langsomt blekner bort og dør, når det siste bekken blir til støv, hva skal vi gjøre da? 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 Når det siste kors og blåser ut, når det siste luftrom blir for tett, når den siste klare tanke ikke finnes for oss å tenke, når den siste konge har blitt